Her spentes et frokost på en furustubbe, og her er lurvelegg, og her er gubbe. Lurvelegg er en gubbe med bare ett øye, og han heter frokost på en furustubbe. Lurvelegg, sier Boble Boble, er laget av grønne spiker og barketenner. Vi starter med å gå i ring. Vi går inn mot ringen, snur oss og klapper i hendene. Så går vi ut, snur oss og klapper to ganger i hendene. Fem føtter og seks øre, og sju negler tar gråstein. Her smittes et frokost på en furustubbe, og her er lurvelegg, og her er gubbe. Kjæring som man er så glad i, med ett øye og to.